Hei, jeg Ada og Thea, og Emma jo så heldig at jeg har fått være med på Inspirator-programmet her. Nå fikk dere et litt innblikk til hva vi driver med I naturopplevelser, og jeg ble bedt om å fortelle litt om meg selv og hva vi driver med her I dag. Det jo ikke gitt at du finner muligheter til å flytte hjemåt når du 25 år og nyutdannet. Mange havner kanskje I byer og bruker lang tid på å flytte hjemåt, om de I det hele tatt gjør det. For min del så har hele livet vært fast bestemt på at jeg skulle ha tenlortsjåk, men da at jeg fikk mulighet til å tove naturopplevinger, gjorde at min vei hjem ble mye stuftere. Jeg har drivet med brevføring og guiding siden jeg var ganske ung. I 2018 så fikk jeg tilbud om å tove firma naturopplevinger. De var godt etablert I Lom fra før, og drev med brevkurs og guiding. Men siste året så hadde det vært litt drift. Og med bakgrunn til at jeg hadde jobbet der før, og at de visste at jeg ønsket meg hjemåt, og da at jeg var jente som ville hjemåt, ikke minst, så ønsket de at jeg skulle få ta over. Og etter mange tanker frem og tende, så takket jeg til slutt ja. Og det året jeg takket ja, så hadde jeg et engasjement som turistsjef I Nore Uvdal, så firmaet måtte stå rolig et år før jeg kunne ta fatt på det. Naturopplevinger, de hadde et utstyrslager I Lom sentrum med mye utstyr. Og da året firmaet stod rolig, så hadde det så utrolig mange henvendelser på at folk ønsket å leie utstyr for oss. Så der kom jo ideen med at oss må jo så klart begynne med utstyrsutleie. Så I dag så tilbyr oss guidet toppture og utleie til førsteklasses friluftslivutstyr. I naturopplevinger I dag så finner dere med og skjørsmålet mitt en kjell. Også begge lidenskapelig opptatt av å være ute I naturen, og til å vare på naturen, og da formidle turglede åt andre. Også lever jo til et samfunn der folk har større og større fokus på å være bærekraftige. Og det stort fokus på folkehelse, og topptur og friluftsliv jo I vinden som eldre før, eller skal til fjells. Og dette jo aktiviteter som krever mye utstyr. Så jeg opptatt til å få folk til fjells, og ved å enkelt leie utstyr til oss, så kan folk teste ut de friluftslivaktivitetene de ønsker, før de eventuelt går til innkjøp selv, eller de kan leie til oss for å begrense innkjøp og forbruk. Så sine naturopplevinger jo bærekraftige I form til at folk kan leie I stedet for å kjøpe selv, og oss har selvbekjent utstyrslager både I Lom og Skjåk. Folk bruker det utstyret de skal ha på nett, og setter klart med navn, og sender dem kode, og når de passerer Lom eller Skjåk og skal til fjells, så kan de enkelt hente ut utstyret, uansett hva det tid på døgnet det. Så leverer de på samme måte. Og så oppgradert mye til det utstyret som var på lagret, og så komplettert med enda mer, og mye til utstyret vårt har oss I samarbeid med Bergans. Og en viktig ting å ta med, det jo at oss har ikke klart dette her ensle. Oss har haft utrolig god hjelp til venner og familie, og ikke minst til Fjellbanken og Skjå kommune. Fjellbanken, de så verdien til at firma fortsatt var I bygde, og de bidro med en god løsning på eksisterende gjeld og på videre finansiering. Og dette ga oss gode muligheter til å starte opp. Skjå kommune, der fikk oss etablererstipend på 150 000, og de har vært en god støttespiller hele veien. Fokuset vårt jo at du skal ha lågterskelture. Det skal være for alle. Her ser dere litt rann til vinter-vårprogrammet vårt. Nå vi jo så heldige så at vinter, vår, sommer går litt hånd I hånd akkurat nå. Nå det jo fortsatt kjempefint skiføre I fjellet, og like rundt hjørnet nå så hoppas over på sykkelsetet. Der kan dere se at man kan gå på ski bare I shorts. I fjor så utvidet oss med en utleiekonteiner I Dønfoss. Så vi ventet nå på en spennende sykkelsesong, og skal vi plassere ut elsykler så flere til reiselivsbedriften rundt om I bygdet. Og jeg ønsker meg å si at flere til oss, aktørene som driver med både utleie og sykkelguiding I Gudbrandsdalen, har nå stiftet et selskap som heter Ride Gudbrandsdalen, som skal gjøre det enklere for sykkelturisten å komme åt Gudbrandsdalen. Så
slik stutt oppsummert fra min side, så handler det egentlig om at jeg har haft en brennende interesse og et stort ønske og en mulighet om å komme hjem igjen. Jeg har haft noen som har vært med og bidratt til å løfte meg opp, liksom se kommune og Fjellbanken har gjort. Og så handler det jo om at vi må prøve å se på de kravene som kommer I en tid I endring. Så tusen takk for meg, det var det jeg hadde.